The past weeks, a video has been taking over the internet. Over 25 million people have seen her. The Norwegian 12-year-old running a 16:39 5K. How is that even possible? What do they feed the kids in Norway for breakfast? I will link the videos of Ottilia running, but I couldn't include them for copyright issues. Hun er jo en veldig glad jente. Hun har veldig sånn god gjennomføringsevne når hun først bestemmer seg for noe. I went all the way to Norway from Portugal to find out what type of kid is behind this kind of result and to actually get to talk to this superstar of a 12-year-old. I got to have an interview with Ottilia about her lifestyle and how it is to live in Norway and train to be the best. But first, I want to give you some facts to help you understand how insane this result is. Ottilia managed to keep a pace of 3 minutes and 19 seconds per kilometer for 5K. That's the second best 5K run ever done by 12-year-olds in the world. Ottilia also just turned 12 when she ran this race. She has another 363 days to beat her time with 17 seconds to get the world record for 5K for 12-year-olds. Even though the course was extremely fast to be a road race, it could be easier on the track to get a better time. Ottilia is not allowed to run a 5K on the track because of the Norwegian rules, but she does other track running. She actually did 1:38:36 on the track recently. Another good time she did was a 10-minute 3K as an 11-year-old, and that was also on the roads, that was not on the track. Let's get into the interview. Sånn. Ok. Det var jo veldig hardt. Ja, tungt på en måte. Men det føltes bra. Skjønte du etterpå at resultatet var så bra som det var? Hadde du kontroll på hvordan resultatene var fra tidligere? Ja, jeg hadde egentlig det. Så jeg hadde jo liksom mål, eller jeg ville jo sette pers for det første. Jeg visste tidene, holdt jeg på å si. Og hvordan følte du at det var så mye oppmerksomhet rundt dette? Det var jo 25 millioner visninger her nå, på én video. Ja, det er jo veldig kult og sykt. Ja, veldig kult. Hvordan trener du til dette? Har du noe spesielt opplegg? Vi har trener Antare her på siden. Ja, hun trener jo stort sett 6-7 ganger i uka, stort sett. Og så av og til at du må ha en hviledag hvis du trenger det. Men vi er veldig fine grupper her i Haugesund, som trener mellom distanse med ungdommer på hennes alder og oppegående. Så har vi felles treninger i hvert fall 3-4 ganger i uka, og så trener du litt på egen hånd, og litt med mammen og litt med pappen, og, men stort sett med andre ungdommer her i Haugesund. Nå er jo hun fremdeles veldig unge, men fordelen med at hun har begynt når hun er veldig unge, det er jo at hun kan øke veldig gradvis, sånn at vi forhåpentligvis da får en god kontinuitet og at hun unngår skader. Men vi trener egentlig ganske roligt og kontrollert da, med tanke på intervaller, og at ikke det skal være noe sånn rovdrift, men at det skal være bærekraftig, og at den skal kunne holde på en stund. Så er det jo en fin sånn kombinasjon, der vi har jo lange intervaller, og vi har korte intervaller, og så har hun jo litt spenst og litt sprint, for det er jo viktig å ta vare på når hun fremdeles er unge, og så har vi langtur på søndagen, så det er ikke noe hokus pokus, men det er varierte treningsøkter. Vi har jo sittet litt sør i fylket til Ingebrigtsen-gjengen, som alle i Norge har blitt inspirert av, som vi vet litt hva de har gjort opp igjennom. Er dere litt ekstra forsiktig for at det ikke skal bli noe skader? Noe ekstra dere tenker på der? Ja, det er jo litt å prøve å få lagt inn litt sånn styrke, skadeforebyggende. Og det er jo litt sånn kjedelige øvelser, men veldig viktig å få gjort det. Ja. Og tøying. Så dere har du vel sikkert at du kan bli enda flinkere. Du er veldig flinke til å springe og gjøre det. Men det er jo litt det der ekstra tingene da, som man kanskje må passe godt på at man får gjort. Har du løpt fra du var liten, Ottilia? Når begynte du å løpe? Ja, hva tid var det jeg begynte sånn ordentlig? Jeg har jo på en måte sprunget hele livet, men jeg begynte jo egentlig, mens andre gikk søndagsturer, så begynte jo vi tidlig å springe søndagsturer i terrenget. Og så har du jo vært med meg egentlig fra du var liten, og vært med på løp og egentlig fra du var 2-3 år egentlig. Hvordan var de første løpene? Husker du noe fra det?
Nei, jeg husker ikke det. Har det vært liksom fokuset å ha det gøy hele tiden? Ja, altså sånn, det er jo ikke alltid like gøy, men det er jo, jeg liker jo å springe. Liker du best å løpe løp, eller er det mest trening? Hva synes du er mest gøy? Det, løpet er jo veldig hardt, men det er jo alltid gøy etterpå. Men også er det jo gøy på trening med det jeg trener med og sånn. Har du noe forbilde? Det er jo Ingebrigtsen, som er det største kanskje, men det er jo veldig mange andre flinke. De ble jo veldig gode, spesielt Jakob da. Så ja, blir jo inspirert. Etter det løpet som var nå, føler du at det er press for fremtiden, eller har du mest det som en inspirasjon? Nei, jeg føler det bare, det blir kjekkere, holdt jeg på å si, eller at jeg liksom får motivasjon og sånn. Så jeg føler ikke på noe press egentlig. Hva sier vennene dine på skolen om dette, med løpninger? Jo, de har jo liksom sett meg på sosiale medier og sånn, og synes jo det er kult. Er det noen som følger med på en liten løpetur, blir inspirert? Det er ikke så mange sånn i klassen og sånn, men jeg har jo venninner som også driver med friidrett. Jeg så at det var noen i kommentarene på en av de videoene som spurte sånn, åh, har hun fått noe scholarship, eller vil hun trene på videregående og sånn med løping? Hva tenker du om det? Vi har jo HTG-er i Haugesund, så ja, jeg vet ikke helt hva det blir på ungdomsskolen, men det blir sikkert den vanlige ungdomsskolen da. Ja. Men det blir mest sannsynlig HTG da, på videregående. Det er litt vanskelig å vite nå kanskje, men ja. Det er litt spennende å vite hva man tenker nå. Målene mine er jo å bli best mulig som jeg klarer, og har jo lyst til å bli bedre mamma da. Jeg har jo lyst til å springe, liksom, at det skal være jobben min i fremtiden. Men jeg vet jo ikke hvordan det kommer til å bli, men jeg har jo vel, altså, jeg satt jo på løping, så det er jo det jeg vil. Har du noen mål for neste sesong? Jeg vil jo slå persene mine, men så vil jeg jo da, når jeg skal springe 1500, gjøre det bra der og sånn. Ja, det er jo verdens mest målbare idrett, ja. Så det er jo vanskelig å unngå å få med seg tiende, det er det jo. Men selvfølgelig så skal han jo passe på at han ikke bare jager til gode tider hele tiden. Hva liker du utenom løping? Jeg liker jo liksom å være med venner og sånn. Det er det jeg gjør mest utenom. Hvordan er det å ha en så motivert 12-åring? Jo, det er jo veldig kjekt. Nå er jo alle i vår familie veldig interessert i springing, så det er en veldig sånn kjekke familiegreie. Det er det. Har du noen bekymringer for at det skal bli for mye press i ung alder? Jeg tror og håper at vi har fått en balanse på det, også, men vi har jo snakket litt om det, og vi er jo fullstendig klar over at det vil jo ikke bare gå opp med henne heller. Mm. Så har vi jo snakket om dette her med at, å gå lei, men så vet vi jo det jo at du kan bli lei om du trener 2 ganger i uka, eller om du trener 5-6 ganger i uka. Så jeg tror vi er ganske bevisste på alt dette her. Finnes det noe tanke om hvordan det skal gå videre fremover, og noe spesielt dere tenker på der, og håndtere liksom fremgang og sånn? Ja, jeg må liksom hele tiden tenke på at du må ha en jevn progresjon, øke det gradvis, og så må du jo passe på at det er jo hun som skal ha lyst til dette her, og at det er hun selv som vil dette her. Så det er jo kjempeviktig. Og så må jo bare med å være flinke til å legge til rette, sånn at hun får et godt grunnlag nå, sånn at hvis hun, som hun sier jo, at hun har lyst til å bli kjempegod, så har hun i hvert fall fått et godt grunnlag i unge alder til å tåle enda mer trening. Det er så gøy å høre, at det er så kravløst på en måte. Er du stolt, mamma? Ja, jeg er kjempestolt over henne. Det er jeg altså, absolutt. Jeg synes hun er kjempeflinke. Jeg lurte om det var noe dere ville si. Det er jo noen som tenker på at hun trener mye, men ja. Det er jo mer bekymringsfullt nå, tenker jeg, på alle disse her som vokser opp og sitter så mye i ro. Det står jo til med i disse her, er det helsedirektoratet også, at 1 time med moderat aktivitet for alle barn og unge, det anbefales. Det er alltid bra å løpe. Absolutt, ja da. Det er det. Og ha gøy. Ja,